Jeg er som kommune som har med et rikt kulturtilbud, det ønsker vi i SV å opprettholde. Vi vil sikre kino noe og teatertilbudet som er i kommunen. Vi ønsker jo at festivalene som er arrangeret her skal få sikre sine støtter. Det er lett å kutte støtte til festivaler i trange budsjettider, men det gir en inntekt til kommunen som ikke umiddelbart kan måles i penger. I tillegg så ønsker vi å opprette en stilling som distriktsmusiker for å knytte ihop hele Dalarna-regionen. Det tror vi kan gi en positiv effekt, en veldig samlende effekt i tillegg.